der finnes det raven. Et lite høl i utkant av Oslo, der jeg trodde vi var trygge hos blod. Tre brødre, en alene mor og en ny stekar, jævlen het Jarl. Mystikka far som bredde seg på nytt, så han bredde seg med frykt, og vi levde under trygt i mange år. Ikke typen som slår, men typen som får sår til å blø som det var i går. 1996 høsten, det var dritfeint når Jarl klikka og endelig fikk vist seg. Han gikk berserk og rasset med kåken når han passerte rommet vårt. Var jeg lysvåken med skrutrekker under puta, var jeg klar til å stikke ned. Jeg gikk opp, det var mutter'n, så jeg ble liggende. Hun ba oss hviske ned, kle på dere, gå ned, naboen har'n på kne. Mamma, hvor skal vi nå? Vi tar taxi til krisesenteret hvis vi har råd. Og fire date, ett rom i nesten ett år. En hard tid, men jeg var fri. Under frykt så mange år, levde under frykt så mange år. Under frykt så mange år, men vi kom ut, men vi kom ut. Under frykt så mange år, levde under frykt så mange år. Men det kom til slutt, så vi kom oss ut. Seks år med drapstrusler, psykisk terror, fyll og puls, de blei for mye for mamma. Til slutt dro vi en seks timer lang togtur til mormor langt ut på land. Endelig kunne mamma slutte å klage, alt var stille og rolig, utrolig kontrast. Kunne sove trygt etter at mamma sa godnatt. Omringa skog, fjell og store åkre, i motsetning til asfalt, eksos og det bråket. Nå kunne vi slutte å slåss og bygge oss opp. Dratt fra alt, pust ut så trygg, så godt. Starta et nytt liv i et så stort hus. Forsto at pappa var sjuk og avhengig av rus. Skjønte det var nødvendig med et vendepunkt. For henne var et hemmelig tungt og veldig vondt. Seks år for seint, men det var riktig valg å ta. Kyssa meg på kinn og sa nå skal alt gå bra.